Takk for det. I denne saken, så tar jeg ordet av en årsak til, nemlig at Høyre har snudd. Det ber jeg regjeringspartiene følge litt med på, at det en eksempel til etterfølgelse. Stortinget har jo vedtatt i forbindelse med budsjettet at fra 1. juli, altså bare om noen uker, så skal det bli moms på 25% når privatpersoner kjøper elektroniske tjenester fra utlandet. Høyre stemte mot dette i forbindelse med budsjettet for 2011, men ønsker denne gangen å følge lovforslaget. I dag må nordmenn betale moms på spill, bøker, musikk, alt som lastes ned fra norske leverandører, og sånn har det vært siden 2001. Høyre har med rette kritisert at dette har vært i disfavør av norske leverandører, og ser altså nå at dette forslaget likestiller dette fra 1. juli 2011. Regjeringen gjør ordningen enkel og har lagt seg noe i selen for å unngå økt byråkrati. Plikten for virksomheter til å registrere seg i momsregister, eller merverdiavgiftsregister, for å kalle det som det heter, skal først inntre når omsetningen overstiger 50 000. På den måten så ivaretar man at enkelte små nedlastinger som norske forbrukere gjør på enkelte småfirmaer i utlandet, slipper altså den tunge registreringsprosessen. Ved levering til næringsdrivende til offentlige, så det altså det mottaker som skal beregne og betale momsen. Det blir ett register, og kommunikasjonen skal være elektronisk, og det skal kun være ett skattekontor som skal gjøre det. Det finner Høyre grunn til å rose regjeringen for. Det er en relativt smidig gjennomføring av et lovforslag, og vi registrerer også at de fleste høringsuttalelsene er i utgangspunktet positive. Selvfølgelig er det noen som mener det kommer litt for hastigt. Noen hevder også det brudd på saksbehandlingsprosedyrer og kort varslingsfrist og sånne ting. Høyre lar være å gå inn på merknader som kritiserer det, i og med at vi går inn på selve virkningen, og da ser vi altså at det har vært rimelig travelt for å få det til. Det er noe av det samme som gjør at vi velger å gå for dette. Det har likheter med EU, som siden 2003 har hatt noe av det samme. Det som har gjort at Høyre denne gangen stemmer for, er at vi kan ikke lenger begrunne hvorfor utenlandske tjenester skal være unntatt moms i Norge. Vi kan heller ikke begrunne hvorfor store deler av denne næringen ikke skal betale moms, sånn som alle andre næringer gjør, selv om dette vil øke prisen for forbrukerne. Og Høyre forholder seg også til at loven blir iverksatt, at saken er lagt inn i statsbudsjettet. Og dersom vi stemmer mot en lov, så skaper vi også forventning om å fjerne den når vi snart kommer i regjering. Og jeg tror ikke vi kommer til å fjerne denne loven, rett og slett fordi den likestiller norske bedrifter med utenlandske bedrifter, og vice versa. Og hvorfor skal vi bruke hundrevis av millioner kroner for at utenlandske bedrifter skal få avgiftsfritak for det som norske bedrifter i dag har til norske forbrukere? Det er ingen logikk i det, Og dermed så går altså Høyre inn på denne ordningen allikevel. Men jeg understreker, at dette ikke har noe med saken når det gjelder moms på e-bøker. Det har heller ingenting moms på e-aviser, og det har heller ingenting med den debatten man har om tollfri import, om den skal være 200 kroner eller om man skal inflasjonsjusteres. Det er parallelle saker som går hver for seg, som Høyre har hatt andre standpunkter enn regjering på, og det ser ut som at vi kommer til å ha andre saker enn dette. Men i denne saken så er det noe annet. Det gjelder altså at norske forbrukere skal betale avgift når de betaler en vare og tjeneste, uavhengig om den er norsk eller utenlandsk. I dag har altså norske bedrifter en disfavør, og det ser vel ikke noen logikk i å bevare.